Hei! I denne videoen vil du lære hvordan du plasserer de forskjellige delene i hodet i forhold til hverandre, slik at de blir riktig plassert og i riktig størrelse. Ved hjelp av blyant, linjal og kalkulator kan du enkelt regne deg frem til riktige proporsjoner. Dette er kun en rettesnor, siden vi mennesker er forskjellige, vil ikke skjema passe på alle. Vi starter først med å måle høyden på hodet, så deler vi høyden på 8. Slik finner vi hårfestet over pannen. Videre skal vi plassere øynene. Vi deler høyden på 2 denne gangen, slik at øynene skal plasseres midt i hodet. Neste skritt er å plassere øyebryn og lengden på nesen. Vi måler avstanden fra hårfestet til haken og deler det på 3. Da får du en linje der øyebrynet skal sitte, og der nesen avsluttes. Her vil du også se at toppen på øret ligger på linje med øyebrynene. Nå skal vi plassere munnen. Da deler vi høyden på den nederste rammen på 3 og tegner inn strekene. Munnen skal da plasseres midt på den første streken. For å finne bredden på nesen, kan vi tegne en rett strek ned fra øyekroken til nesen på begge sider, og du vil da ha en riktig bredde på nesen. Når vi skal finne bredden på munnen, kan vi trekke en strek ned fra siden på iris, som peker inn mot nesen. Streken trekker du da ned der munnen sitter. Er du usikker på hvor stort øyet skal være, går det ca. 5 øyne ved siden av hverandre fra øre til øre, med 1 øyelengde mellom øynene.